Brøk, det handler jo om deler av en helhet, som for eksempel stykker av en pizza. Og nå skal vi se på hvordan vi kan plusse og trekke fra hverandre brøker. Og vi starter med pluss, eller addisjon av brøk. Og da kan vi tenke oss at vi er en gjeng som har bestilt pizza. Bestilt ganske masse pizza, og vi får en del rester. Så lurer vi på, klarer vi å få alle disse restene ned i en pizzaeske, så de ikke tar så stor plass i kjøleskapet? Så må vi plusse sammen de her brøkene for å finne ut er det plass. Så hvor mye rester har vi egentlig? Og alle pizzaene mine var delt i 8, så det betyr at av pepperoni-pizza så er det 2/8 deler igjen. Altså 2 stykker av en 1/8 dels pizza. Altså en pizza delt i 8 har jeg 2 stykker igjen. Paikyllingen har jeg også 2 stykker igjen. Vegetarpizzaen har jeg bare 1 stykke igjen. Og biffpizzaen har jeg 3 stykker igjen. For å finne ut hvor mye dette blir til sammen, så plusser vi. Og teknikken for å plusse sammen brøker, den kan vi se på. Og her er vi heldige, for alle pizzaene er delt opp i like mange stykker. Så alle pizzaene var opprinnelig delt i 8 stykker. Og det betyr at vi har fellesnevner. Samme nevner på alle sammen er det vi kaller for fellesnevner. Så da kan vi sette på felles brøkstrek. Og da er det vi gjør, det er bare at vi plusser sammen telleren. Så 2 pluss 2 pluss 1 pluss 3, det er 8. Så står vi med 8/8 deler. Og siden brøkstrek betyr det samme som dele, så får vi 8 delt på 8, som er 1. Så da har jeg nøyaktig 1 pizza igjen, og det passer jo fint i en eske. Men så har vi en kompis. Han ble holdt igjen på jobb, så han kom litt sent. Og så spiser han en masse stykker. Så lurer vi på, hvor mye har vi igjen nå? Og da trenger vi å kunne subtraksjon av brøk, eller det å trekke brøker fra hverandre. Vi hadde 8 stykker. En hel pizza, 8/8 deler. Kompisen vår, han tråkket inn på 5 pizzabiter. Så vi har 8/8 deler minus 5/8 deler. Dette er jo egentlig ikke vanskelig, for dere klarer jo å se for dere de pizzaene som ligger der i eska. Hvis vi hadde 8 stykker, han har spist 5 av dem, vel, da må det være 3 igjen. Og siden vi hadde felles nevner her, så kunne vi sette på felles brøkstrek. 8 minus 5, det var 3. Og svaret vårt, altså hvor mye pizzarester har vi, det er 3/8 deler. Når vi har felles nevner, så er teknikken for å plusse sammen eller trekke fra brøk ganske enkel. Vi plusser sammen eller trekker fra i telleren, og så lar vi nevneren stå. Enkelt og greit. Det blir litt verre når vi ikke har felles nevner. Vi kunne tenke oss at noen av pizzaene våre, de var ikke delt i 8, men de var delt i 6 i stedet for. Og hvis jeg skal plusse sammen eller trekke fra pizza eller brøker, hvor vi ikke har fellesnevner, så er jeg nødt til å finne en fellesnevner. Så for å legge sammen eller trekke fra brøk uten fellesnevner, må man først utvide brøkene sånn at alle har samme nevner. Så da er jo det store spørsmålet, kan jeg utvide de brøkene her med for å få fellesnevner? Og det jeg gjør da, det er at jeg ser etter hva er det laveste tallet som både 6 og 8 går opp i. Så altså det laveste tallet som finnes både i 6-gangen og i 8-gangen. Og hvis vi tar utgangspunkt i 6-gangen, så sier vi 6. 8 går ikke opp i 6. Kan vi prøve oss med 12? 8 går ikke opp i 12 heller. 18. 8 går ikke opp i 18. 24. Yes. 8 går opp i 24, for 8 ganger 3 er 24. Og 6 ganger 4 er jo også 24. Så da er jeg nødt til å utvide brøkene mine. Å utvide en brøk, det betyr å gange med det samme tallet i teller og i nevner. Og grunnen til at jeg har lov til det, det er jo, hvis vi ser på det, nå utvider jeg den første brøken, for å få 24 i nevner, så utvider jeg med 4. Så jeg ganger med 4 opp og nede. Så kan man kanskje tenke, ja, kan du bare gange med 4 sånn der? Men husk, jeg ganger med 4 delt på 4. 4 delt på 4 er 1. Og hvis jeg ganger med 1, så endrer jeg jo ikke verdien på regnestykket mitt. Så jeg kan altså si at jeg utvider denne brøken med 4, så jeg får 2 ganger 4 over 6 ganger 4. Brøkene som hadde 8 som nevner, de må jeg utvide med 3 for å få 24 som nevner. Så 3 ganger 3 og 8 ganger 3, pluss 1 ganger 3 over 8 ganger 3, pluss 1 ganger 4 over 6 ganger 4.
Nå har jeg fellesnevner. For nå er det jo bare å gange ihop tallene her. Og da ser jeg at jeg får 8 24 deler pluss 9 24 deler pluss 3 24 deler pluss 4 24 deler. Nå kan jeg sette på felles brøkstrekk og få 8 pluss 9 pluss 3 pluss 4 delt på 24. Og det ble også 24. Så da har jeg 24 24 deler som er det samme som 1. Av og til så skal jeg ha et helt tall inn I regnestykket også. Hvis jeg har en brøk som jeg skal plusse med et helt tall, da har jeg lyst til å gjøre om det hele tallet til en brøk først. Og måten jeg gjør det på, det at jeg deler på 1. For 4 delt på 1, det jo 4. Så verdien her har jeg ikke endret. Og når jeg først har 4 endeler, så kan jeg utvide brøken og finne en fellesnevner. Vi kan se på et eksempel. Nå har jeg 2 pluss 2 tredeler pluss 1 sjettedel. Først gjør jeg om totallet til brøk, så det blir 2 endeler. 2 tredeler og 1 sjettedel hadde jeg jo fra I sted. Nå må jeg finne fellesnevner. Og her så ser jeg ganske greit at den fellesnevneren det 6. Hvis jeg utvider den brøken her med 2, så får jeg 6 I nevneren der. Utvider den brøken med 6, så får jeg 6 I nevneren der også. Så da gjør jeg det. Utvider med 6 og utvider med 2. Og den siste den trenger jeg jo ikke utvide, for den har jo allerede 6 som nevner. Så får jeg 12 sjettedeler pluss 4 sjettedeler pluss 1 sjettedel, som 17 sjettedeler. Det uttrykket her, det kaller vi for en uekte brøk. Og vi kaller den for en uekte brøk fordi at telleren større enn nevneren. Så dette mer enn 1. Vi kunne også ha skrevet det som det vi kaller for et blandet tall. For dette jo 2 hele og 5 sjettedeler. Men, de her blandet tallene, de skaper en del forvirring. Så det mye bedre å la svaret stå som en uekte brøk, enn å skrive det om til et blandet tall. Så da har vi sett litt på pluss og minus med brøk, så da kan vi oppsummere. Og vi kan si at dersom vi har fellesnevner, så kan vi plusse sammen eller trekke fra I teller og la nevneren stå. Dersom vi ikke har fellesnevner, så må vi utvide brøkene til minste fellesnevner, sånn som her hvor vi hadde 6 og 8, fant vi den fellesnevneren til å være 24. Så utvider vi alle brøkene til den minste fellesnevneren, så kan vi sette på felles brøkstrekk og plusse og trekke fra I telleren. Og hvis vi har et helt tall som skal inn I regnestykket vårt, ja, da gjør vi det om til en brøk ved å si endeler. Så 4 som helt tall blir 4 endeler. Så da har vi sett litt på hvordan vi plusser sammen og trekker fra hverandre brøk.